Stavanger, the most beautiful city. Marvelous. I Stavanger har det heldigvis blitt litt mildere, sånn at den snøen som kom i går, den har nå forsvunnet, og det er igjen bare gater. Det er jo tragisk med snø langt ut på våren. Nei, vi håper at det ikke kommer noe mer snø. Men at det kommer mye sol, det hadde vært kjekt i Stavanger. Få vekk disse skyene, og få vekk regn, og få solen fram. Sol fra skyfri himmel, det fortjener alle i Stavanger. Ha en riktig, riktig god dag. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap, folk! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten lovverksen til!